Mikko Kokslien. Jeg er ungdoms-OL-ambassadør og driver med kombinert. Og du har jo boktips, Mikko. Hva er boktipset ditt? Det er Howard Cutler, Dalai Lama, kunsten å være lykkelig. Det er en bok som jeg har lest et par ganger faktisk. Det er mye, ja, mye fine tanker rundt det å leve et bra liv, som jeg synes har, det har gitt meg mye, og det har gitt meg mye fine tanker, altså jeg har tenkt mye rundt boka, og ja, det handler mye om hvordan man kan, ja, få, eller komme seg gjennom en del ulike situasjoner i livet, gjennom en filosofi som Dalai Lama står for, og det synes jeg veldig, veldig interessant. Hvorfor leser du? For å koble av og lære. Det er det. Og leser du mye? Jeg leser ikke kjempemye, men jeg prøver å få lest i nyhånd. Ja. God bok da. Skal du lese noe flere sikkert? Ja da, det skal jeg helt sikkert. Så får jeg håpe det kommer flere gode tips. Get ready for the Youth Olympic Games.